Hei, hei, og velkommen til en ny episode av Rocket League da. Oh my god, skrev han igjen. Punk. Oi, sånn, fumle. Oi. Kan den gå? Nei! Oi, ja, så klart, så bommer vi da. Så profesjonelle er vi, at vi bommer. Sånn, og skårt om. Ja. Boop, ja. Oi, sånn. Oi! Du. Nei! Hva skjer her nå? Oi! Jeg vet ikke hvem som var en hatt i denne, men... Oi! Sånn! Nei! Nei! Okay, det er bra. Oi! Hadde jeg rått her, så hadde den kanskje kommet ut ifra... Hva er spærne? Oi. Ja, og jeg som fikk melding på Facebook, og jeg glemte selvfølgelig å krysse ut den siden. Beklager den. Til alle riktig som eventuelt har Facebook oppe som... Oi! Boom! Oi, oi! Kom igjen nå! Åh, så... Klarte selvfølgelig å bombe der, da! Herremann! Boom, så det! Sånn at jeg er feilbrygning. Oi. Nei! Hva er det til? Åh, Gud og meg. Stopp, Gud. Nei. Nei. Nå tuller jeg. Nei, fordi jeg er med deg, vet du. Oi. Nei, det var bra. Oi. Sorry, mann. Var ikke meningen å dytte deg, mann. Oi. Det har vært på en måte mål, da. Men det telles ikke. Minitruse. Oi, oi, all... Nei! Ja, jeg vet at det var dårlig, men... Nei! Nabbi er full. Oi!
Ja, ja. National Journal. Yay. Ja, men hyggelig at du så på, da. Så prates vi. Ha det.